back to game, komm da ich. Das geht ja. Okay. Back to is a game. Man, wir müssen bald hocken. Ich kann auch genau wahrlich. Und hier war der uendliche Skapninger in der Retten, aber ich glaube, die ist unter Jugend. So, da brühe man sich ja. Ja, so war das hier, kann man sehen. Hier mal ich ab. Er det noen rundt meg? Nei, det ikke det. Skal vi se. Det bare masse med jamring. Det alltid masse med jamring her. Ok. Jeg vet jo at de ikke her, når jeg ikke kan se dem. Men jeg blir litt nervøs av dem. Jamrerne. Skal vi se, hører dette til det treet som jeg begynte å hogge på, eller er det på et tre som jeg nå har kommet bort i? Det vet man aldri. Men man må i hvert fall få litt dette ned. Der borte er det også et tre. Det er et annet tre. Det er ikke det treet jeg står i. No. Men det kan vi nå ved å gjøre sånn. Hoppe i bladene. Det er en slags Tarzan-ting. Nå er det ingen som vet hvem... Jo, nå vet folk hvem Tarzan er. For nå har det kommet en ny Tarzan. Fra Sverige. Han var fra Sverige. Det er Tarzan fra Sverige. Som heter Skarsgård. Så nå vet alle hvem Tarzan er igjen. Ellers så hadde jeg ikke kunnet bruke Tarzan som eksempel på noen som hopper rundt i trener og samler eik. Som er det Tarzan stort sett holder på med. Her var utsikten fin. Men jeg vet ikke om jeg nå har hogget ned alt på det treet. Det er veldig kompliserte ting dette med trær. For du vet aldri om du har holdt ned hele treet. Om det kanskje er noe floatings igjen her oppe. Og når du driver og leter etter om det er floatings, da begynner du å holde på et annet tre i stedet. Som egentlig ikke skulle hogges akkurat da. Så det er jeg litt nervøs for også. Det er utrolig mange måter å gjøre feil på her. Nå kommer jeg til å bruke opp hele den diamond øksa mi på å lete etter trær. Men nå gidder jeg ikke mer, for nå går jeg ned her. Se her er det to stammer som må tas. Dette er den andre stammen. Babu-stammen. Om det smalt. Blir virkelig paranoide av denne følelsen av at det er hele veien rundt her, så er det noen. Det er all verdens med kryp her i nærheten. Jeg hører edderkopper, og jeg hører ikke bare edderkopper, og ikke bare creeper, de er jeg vant med å høre, for de driver og jamrer i vildens sky. Men så synes jeg jeg hørte en creeper som smalt, som smelte, som smalt et sted i nærheten. Sånn, ok. Ja, nok nå. Nå skal vi gjøre noe huset her. Do not fall. Og please, la det ikke være creeper eller noe her inne i huset mitt, for jeg skal opp og lage en sånn. Her skal vi ha en. Vent litt.
Dirt først. Sånn at levelen blir den samme her. Sånn. Det en samme level. Sånn. Så skal man ha... ja. Så skal man ha den oppe der. Og så... Ja, den må du ned da. Da blir, ellers blir det ikke samme level. Skal vi se. Sånn. Såpass høyt opp må det være, og sånn. Og så må det antagelig være en... der og... Vent litt. Det går ikke an å sette noe der. Sånn. Sånn. Og så får vi problemer. Fordi på den andre siden her er det rett... Her er det rett gjerde. Så nå skal vi se hvordan det går. Det gikk fint. Sånn, og sånn. Og sånn. Se! Ok, ja. Men hvor skal døra være henne? Døra kan ikke være her, fordi at her er det ikke noen plattform. Døra kan ikke være noe sted. Sånn er det med den. Men vi kan lage noen sånne der. Skal vi se. Sånn. De hadde vi nå plutselig fryktelig mange av. Sånn som vi pleier å ha. Og nei, det feil. Det riktig. Og vi trenger alldeles ikke ha noe. Sånn. Vi trenger alldeles, det ble kult. Vi trenger alldeles ikke ha noen vinduer eller noen greier her. For dette er jo bare en, og så her må vi ha sånn. Det tror jeg ble en slags portal. En slags inngang, la oss gå opp her og se. Ja. Her kan du komme ned i huset. Det var ikke så veldig fint på siden av det. Men jeg må vel hogge noe så vanvittig med spruce likevel. Så jeg kan like så godt spruce den også, skal vi se. Men først så skal vi ta og finne en... Hvordan skal vi ned her nå? Jo, der. Først skal vi ta og finne en, den må vi ta vekk. Den var irriterende. Sånn. Den var ikke irriterende. Sånn. Men det skal jo være tak her. Da blir det høyere opp. Her må den kunne gå uten å slå hodet i taket. Og det går greit. Ja, så der kommer det ned. Det likte jeg dårlig. Det likte jeg dårlig. Skal vi se, hva gjør vi da? Jo, vi legger tilbake igjen noe dirt, sånn. Og så ser vi når vi lager tak, hva vi gjør der. Men, nå har jeg puttet noe koblet i gryder for å lage stone bricks. Stone bricks har jeg puttet. Skal jeg lage stone bricks trapper. Skal vi se, og der tror jeg faktisk at solen er på vei ned, og da skal vi ikke være sene med å benytte oss av vår rett til å sove. Mens larvene sorkler, kan vi sove. Sånn. Den er fine. Der. La oss se nå. Ja, det er nesten. Det får være nok. Sånn, og sånn, og så skal vi se. Den legger vi til der, så blir det sånn, og så var det, kan den være enda, der. Så kan man lage
Stairs of Dender. Den var ikke sånn som den skulle være, skal vi se. Vent litt. Der. Da hadde vi 42 stairs. Og 60 stone breaks. Og 6 slabs. Da har vi rett som det er. Og ganske mye. Ok. Polished granite skal vi ikke ta ut. Den skal vi ta ut. Sånn. Og så trenger vi egentlig ikke alle de. Den trenger vi, og den trenger vi, og den trenger vi. Ok. Vi går opp, vi tar senga med oss, og går opp og bygger tak på portalen. Portalen som alldeles ganske sikkert dessverre ikke får noe dør. Dette blir et hus uten dør, der alle kan gå rett inn. Det blir litt spesielt. Det blir et slags samfunnshus. Ja, det er fritidsklubben. Så vi kan sette opp gjerdet her. Det kan vi gjøre. Vi kan sette to porter der. Men det var ikke det jeg skulle nå. Jeg skulle gjøre slik. Sånn, ja. Sånn, ja. Oh, yeah. Og så var det frem med dørten igjen da, vet du. Skal vi komme oss opp i høyden her? Det var vi oppe i høyden her. Nå er det sånn at jeg mener at en ganske vanlig sånn port, den skal ikke ha sånn tak som er for høye med blokker. Det ville være å overdrive, og det er jeg imot, så derfor så får han ikke det. Han får et helt streit tak. Han får ikke slabstak, så det, han har ingenting å skjemse av. Slabstak er på en måte det. Som sånne porter skjemser når de bare får slabstak. Det er den mest useriøse formen for tak som finnes. Men, ja, hvordan kommer jeg opp her? Det går vel det da. Kom igjen da. Sånn. Kan vi se. Jeg må ned først. Og så må jeg inn her. Oi, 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 oi. Hvorfor skulle jeg komme? Ja, det gikk fint. Skal vi se. Det gikk ikke fint. Hvor ble det av? Den ble av. Hakko ble av der. Vi tar ikke den med. Sånn. Hakko må vi ha med. Og så må vi gjøre sånn. Der var den skulle være. Så bøyer vi oss fint utover. Skift inn. Aha, aha, og sånn. Og så går vi opp her. Og nå skal jeg være så modig at jeg tar de på ikke skift inn. Ja, det var modigt. Oh, yes. Hva gjør jeg nå da? Jeg må klatre opp her. Og så må jeg klatre opp der. Og der. Og der var det tak. Så der kan jeg i hvert fall ikke klatre opp. Det burde noen ha sagt. Det er meg. Sånn. Så, og så tror jeg skal holde. Og så er jeg skift inn likevel her. Skal vi se. Come on. Nei, det vil han ikke. Det må jeg ta ned fra. Ok, så må vi ha en oppå her. Og da får vi et tak som møtes på midten. Og det er ikke ofte jeg får til. Jeg får alltid en sånn der. De må alltid ligge i blokk i midten hos meg.
Så det synes jeg var litt fint. Ja, sånn. Og hvordan skal vi få det til? Nei, det går ikke det. Vi må... Det kom ikke så langt ut der. Ok, da må vi ned og grave oss helt vekk med disse her. Og lage en ny. Sånn. Der. Ikke fint. Sånn. Så må vi ta skiftet inn igjen og få orden på det taket. Nå tror jeg faktisk at vi fikk orden på det taket. Ja, det gjorde vi. Vi skal bare... legger til noe, ja det skal vi jo alldeles ikke, for her skal det jo være, jo der oppe må det være et eller annet, skal vi se, vi får til det herfra, det får vi til herfra, ha, yes, so far, so good, den, de får bare være, så det var ganske, det gikk nok så bra vil jeg si. Dette var nok så bra, det var ikke fantastisk, men det var i hvert fall ingen katastrofe. Sånn, her nede gjennom må jeg ha en vegg. Og her er det noen merkelige greier, der må det også være en vegg, men det kan jo ikke. Kan det være vanlig ok? Nei. Det tror jeg faktisk ikke det kan. Jeg tror det må være spruce. Her må vi bygge med spruce. Det det vi holder på med dette huset. Vi bygger med spruce, og da må vi hogge en masse med spruce. Men vi har i hvert fall lagt det. Gå på avstand og se på det her mesterverket. Ja. Vel, det ikke så gale. Det er gale. Sånn. Det da nedgangen til huset vårt, og siden så må vi lage en fine vegger her. Og så må vi få til en port, eller en dør, eller et eller annet et sted der nede. Men nå skal vi la dette være en forbildelig kort episode. Så skal jeg gå og hogge spruce. Men det skal jeg gjøre alldeles alene. Så ok, ha det bra.